Ah, il y a les semaines, welcome pour vidéo del tout à Buffer, on a de Buffer Capacitet. Pour nous, il y a des comètes pour finir Buffer Capacitet, il donne Buffer. Bikunet, c'était un ten, un sterk basse, un sterk sur. Pour nous, il y a il est fait le vite, il s'est un sterk sur. Au via 7, à concentration à den basse, del pour concentration à den sur. Kan ikke være mindre enn 0,1. Så vi setter den på en del på 10. Ok? Da, hva vil det si? Konsentrasjonen til den basen, det er 0,25 minus 6 delt på 0,25, som er volym, delt på konsentrasjonen av den syre, som er 0,25 pluss 6 delt på 0,25. Og dette må være en del på 10. Og ikke mindre. Så, hva betyr dette? Det vil si at når vi har 0,25 minus 6 delt på 0,25 er lik 1 delt på 10 ganger 0,25 pluss 6 delt på 0,25. Jeg kan forkorte med 0,25. Så da jeg får 10 ganger 0,25 minus x er lik 0,25 pluss x. Så 2,5 minus 10x er lik 0,25 pluss x. Det vil si at 2,25 er lik 11x. Og vi kommer tilbake til det samme vi har definert at x er lik 2,25 delt på 11. Det vil si 0,205. Men dette er en bufferkapasitet for 0,25 liter. Så for en bufferkapasitet for en liter, da har vi bufferkapasitet som er det samme som 0,82. Så det vil si bufferkapasitet, vi kan enten addere 0,82 mol av en sterk base. Og da vi kommer til en pH som er pKa pluss 1. Eller vi kan addere en sterk syre. Og da vi kommer til en pH som er pKa minus 1. Hvis vi tilsetter 0,83 mol sterk base eller sterk syre, avner vi utenfor, fordi pH skal være mer enn pKa pluss 1 eller mindre enn pKa minus 1. Siste oppgave i denne videoen 2. Vi har en 0,25 liter av ammonium-ammoniak-buffer som inneholder 0,25 mol natriumklorid og 0,25 mol ammoniak. Hva skjer med bufferen dersom vi fortynnes den med vann med 1 liter? Så vi må se hva blir pH og bufferkapasitet. Vi vet at pH endrer seg ikke, og bufferkapasitet minker. Så vi skal se om dette stemmer. Da pH er lik pKa pluss log av konsentrasjon base delt på konsentrasjon av den syre. Så det vil si 9,25 pluss log av konsentrasjon av base som er 0,25 mol delt på 1 liter. Og konsentrasjon av den syre det er 0,25 delt på 1. Konsentrasjon av base, konsentrasjon av syre av det samme, så log av 1 blir 0. Så vi får pH lik, pKa er lik 9,25. Så pH endrer seg ikke når vi får tynne buffer med vann. Men hva blir bufferkapasitet? Vi må uansett tilsette enten 0,205 mol sterk syre eller base for å komme akkurat til pKa pluss 1 eller pKa minus 1. Ikke sant? Nå, hva blir den bufferkapasitet? Så det blir 0,205 mol. Og så nå, dette er i forhold til 1 liter. Fordi bufferkapasitet er alltid i forhold til 1 liter, og vi har det 1 liter nå av vår buffer. Så det vil si at nå den bufferkapasitet er på 0,205 mol. Og bufferkapasitet minker.
det som det må huske. Ok. Så dersom vi fortynner en buffer, P1 rekker ikke, men bufferkapasitet minker. Ok, takk for meg.